Dette landet nå så polarisert, det så sterke motsetninger, det blir brukt så kraftige ord og uttrykk mellom I USA, hvor USA på vei? Polariseringen, konfliktnivået I USA så stort nå. Ikke vet jeg, det utrolig forvirrende å bo her nå. Her står... Så USA I en dyp krise. USA nå et land med to nasjoner. Kaos, konflikter og Borgerkrig I USA. Det blir brukt så kraftige ord og uttrykk. Det tror jeg også den kommende amerikanske borgerkrigen vil gjøre. Borgerkrig. Det som skjer I USA nå, det den enorme splittelsen vi snakker om. Og ikke minst by mot land. Borgerkrig I USA. Borgerkrig. Norske medier, korrespondenter og USA-eksperter har malt fanden på veggen I mange år nå. Bildet selvsagt ikke like svartmalt som de forteller. Nå reiser Danny og jeg til USA for å finne ut av det. Vi bruker musikken for å komme I prat med amerikanerne om vanskelige temaer som polarisering, Trump og politikk. Og jeg skal jage min egen drøm om å bli rockestjerne I en alder av 54 år. Det en heseblesende tur I høyt tempo med 7 dager, 6 flyturer, 4 byer og 4 konserter. Vi møter politikere, rockestjerner, predikanter og helt vanlige folk I jakt på håp I Amerika. Håp for amerikanerne og håp for meg. Ja. It's a long way to the top if you want to rock and roll, og når du ikke etablert rockestjerne, må du finne deg I å starte på bunn. Danny og jeg begynner som gatemusikanter midt I New York City I Washington Square Park, hvor jeg også debuterer som amerikansk lovbryter, helt uskyldig, selvsagt. Ut og prøve seg som internasjonal artist på gata. Begynne som gatemusikanter og se om det noen som liker det vi har tatt med oss til Amerika. Det kaldt, ass! Det såpass, ja. Det deilig friskt. Her høyttaleren, ja. Ja, det høyttaleren. Ja. Ok, ja, men da fikser du den, så kan jeg begynne å skru opp gittaren min. Det egentlig bra at denne her står oppå denne her. Jeg fikk det til. Eller hva tenker du, Henning? Ja, den trenger ikke være så høy uansett. Det bare å få vokalen fram viktig. Er du klar? Ikke helt. Nå jeg klar, ja. Vil du si noe først, eller? Nei.
Hi there. You gotta have a permit for the amplified sound. Okay. Yeah. You can play acoustically, that's perfectly fine. But just for the sound. Okay. Yeah, as soon as we get like a noise complaint or anything, we're obligated to shut you down. We're not trying to do that right this second, but everything gets a lot simpler if the amp goes off. Okay. Can we turn it like much lower? Is that okay? No, but the amp is the problem. But can we do just one more song and then quit? Okay. That works. Okay, thanks guys. Thank you. We can do one more. Hey! Fy faen, det var knoll. Ja, vi spiller den låta litt kjapt nå. Kjapt, ja. Thank you very much. New York, we're out of here. Thank you. Ja, det var det. Det var det. Det var gøy, da. Det var gøy moro. Det ble veldig, jeg synes Parks and Recreation håndterte dette veldig fint. Koselig tilslag av politiet. Veldig koselig. Altså, hvis dere spiller veldig mye mer, så må vi vurdere å stenge dere ned. Men kan vi få spille en til? Ja, bare gjør det, vær så snill. Og der har vi Det hyggeligste parkpoliti ever. Danny og jeg skal til en bokhandel i Brooklyn. Det høres kanskje litt sært ut, men vi er invitert til et ytringsfrihetsprosjekt hvor vi skal tonelegge et dikt fra den ukrainsk-amerikanske poeten Stash. Han rapporterer fra krigens lidelser, og det setter følelsene mine på prøve. Ta gitaren i en og... Nei, vokalen i en og gitaren i to. Det låter helt nydelig. Because you wait with as much dignity as you can muster and watch as your existence is invaded in order to be invalidated. The horde comes like biblical locusts eating everything around, then flee, auguring some end. You wait in the middle. Explosions on either side. Numbness on the edge of stuffed emotions. Coming in waves. By the time your boys come to liberate you, the things of your life have been destroyed. You have your documents, passport, identity card, but you left the deed to your home in the basement, in the hiding spot, hoping your stash will survive through the end of all this. Though you know you might never come back. It might all be for naught. So something can come of nothing.
You know, there are a lot of problems with America, and let's not be under any illusion that this is a perfect society, but it's better than what Putin's offering. Ja, det var helt strålende. Det jo noen ganger det der tingene som ikke planlagt, ikke sant? Og det møtet mellom vår musikk og den konsentrasjonen når du aldri har gjort det før, og de ordene, jeg blir jo lett revet med da. Jeg må si at det var sterkt altså, å høre på, fra noen som har opplevd det, og som har vært ved fronten, og sett masse graver, og ha familie og alt. Altså, det det verste som kan skje, men da samtidig å ha det fokuset på håpet, utrolig inspirerende. Vi står opp med sola for å komme tidsnok til et møte med et av verdens mest kjente mennesker, senator Bernie Sanders. Det 4 timers biltur til Washington DC før vi kan konfrontere Sanders med de norske medienes mørke fremstilling av USA. Men vi skal også snakke med ham om amerikanernes forhold til sannhet, om Trumps angrep på demokratiet, og om det håp for verdens nest største demokrati. Nei, jeg klar, men disse 2 andre som vanlig. Ta med banan da. Ta med banan, greit. Å Gud, en ting til, jeg glemte å pakke sjokolade. Det gave til Sanders? Hva det til midten? Den får den ikke. Bernie får ikke sjokolade. Den får den ikke. Han kan få noen selvbevotter og noe ræl som vi fant inn i. Sjokoladen får den ikke. Den grei. Nå skal vi til Washington DC. Vi skal til Capitol Hill og møte Bernie Sanders og snakke med han om resultatene fra mellomvalget og hvordan de unge særlig da stemte og reddet demokratiet, i hvert fall i henhold til mange eksperter, så jeg tror Sanders sin mening, i og med at han var ute og snakket om det før valget. Det det vi skal. Men først skal vi få oss litt mat. La oss finne en sånn roadside diner, det synes jeg fett. Ja, fett. Det kan hende at det varierer litt i kvalitet her i New Jersey, men vi prøver. Se nøye på klientellet der hvor du spiser. Ja. De så ikke friske ut, og der spiser de sikkert hver dag. Ja. Men det var jo, det det vi på jakt etter, det ekte amerikanske. Ja, han ene ikke tøfler. Ja. It's never easy, my grandma said. It's how you take it that makes your day. The dread that brings you to another place will take you back to see the light of the day. You're getting back at it for right or wrong. It doesn't matter, it makes you strong. 'Cause it's gone, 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 gone. Lord, it's gone. The drift is long way gone. Basically, this just a few words about the project. It's a rock and roll freedom of speech project where we are looking for hope for America. And most of the reportings in Europe the previous years have been very negative, very dark. Good. Let's start. Can you, Senator Sanders, explain to us why truth and facts are so crucial in a democracy? Well, it's impossible for people or government to make rational, productive decisions unless the analysis that you operate under is based on fact.
Can you explain to us why it's possible for someone to survive 30,000 documented lies? So you have many, many millions of people in rural America who are seeing a decline in their life, in their real wages. Their kids are going to do worse than they are. Life expectancy is actually going down. People don't have health care. They can't afford to send their kids to college. And they become desperate. And they're saying, who is worried about me? I don't believe. So the end result is that people's faith in government here in the United States is increasingly low. And then you have demagogues come along and say, trust me, I'm going to stand up with you. And I think that has a lot to do with what's going on. And what exact is what you guys call the big lie that's been prevailing the last few years? Well, the big lie, obviously, is that Trump's claim that he won the election. And people's growing suspicion of government makes them think, yeah, well, maybe that was true. We don't trust anything the government is doing. So why should we doubt that they manipulated the election results as well? You said before the midterm election, I read that is actually democracy is on stake here. Was it that crucial? It was. I think Can you explain that? What ended up happening, thank God, is that a lot of the major Trump-type supporters, the election result deniers, lost their elections. And that our side did a lot better than people anticipated we would. We have retained control over the Senate, and the Republicans will only have a small margin in the House. So that result was better than we had feared. And I think one of the reasons, a number of reasons, but one of them was the fact that people begin to catch on, are beginning to catch on, that in fact democracy is at stake. And that there was suddenly an understanding that we don't want to go down that path. You said almost prophetic. I read that the Democrats need to focus now on the young. One of the positive aspects of this last midterm election is that it appears that young people voted in good numbers, and by overwhelming percentages voted against right-wing Republicans. But I think one of the themes of this campaign is that people, in fact, did reject right-wing, anti-democratic extremism. And that is a very positive step for this country. Are we as a nation, is the United States as a nation politically divided? And the answer is obviously yes. But what I and others are trying to do is to not only make the point, but put it into effect that we have a lot more in common than we have in terms of differences. And on all of the economic issues, one of the reasons that I stress economics so much is you go out and you ask people whether they're conservative or they're progressive, can you afford the cost of health care? No, I can't. Can you afford to send your kid to college? No. Can you survive on $13 an hour wages? No, I can't. So if you want to bring people together, which I certainly do, you hammer away on those issues where they have common interests. All right. On that note, I apologize, but I do have some other issues. Bra. Nei, men da pakker vi ihop, da. Veldig bra. Thanks, Bernie, for taking time for Norwegians on tour. Rock on! De unge sto opp for demokratiet. Han bekreftet at demokratiet sto på spill i dette valget, og at de unge hadde reddet dagen. Og så var han ikke naiv. Han sa ikke at det er noe som helst som er i orden, men det var kanskje et første steg i riktig retning, som vi har hørt fra mange andre også. Vi får sæla på 4 timers biltur hjem til New York. Hvis vi kjøper litt øl først, da. Så tror du at tida går raskere, eller?
Natta, Henning. Natta. Driving south, passing through, take a ride. Ser du etter? Jeg ser etter Phil Caivano. En jævlig fin fyr. En jævlig bra gitarist. Vært gjennom litt. Det skal vi høre litt om i dag, noe av det han har vært gjennom. There he is! Desert storms, midnight blue. Vi møter den legendariske gitaristen Phil Caivano i rockebandet Monster Magnet, som Danny har turnert med sitt band Lucifer. Phil så døden i hvitøyet mange ganger som heroinist på 80-tallet. Han ble rockestjerne etter at han slutta med alkohol og narkotika, som han aldri har rørt siden. Nå hjelper han unge amerikanere ut av fentanylhelvete, og det gjør han på fritida, når han ikke spiller og turnerer med Monster Magnet. Phil representerer noe klassisk amerikansk for meg, nemlig en hinsides stå-på-vilje og et ønske om å gjøre godt for folka rundt seg. I'll start it off. You good? Let's go. Let's go. Hey, Let's do it. Phil. Thanks for having us here. You're welcome here to Red Bank, New Jersey. My experience with America is different than what I read in the news, and that's why we're here to just bring our music to see, hey, is this true or is there both sides of it, you know? So what's your take Well, on it? there's always another side. Yeah. There's a lot of good here. There's a lot of good here. It's not like this big, we're not like this evil empire. And you said something interesting, that America is big, you know, so it's not like it's one country or one bad population or one good population. Right. Well, it's the thing. It's like our values here in New Jersey may be different than people from other states. You know, like I'm not in Alaska. No. So what works in other places may not work here as a big, giant country. So we're very big, and I think we are very diverse. There are a lot of cultures colliding. There are a lot of things going on, but I think we all want the same thing, you know, like for our youth, for our kids, for our parents. We just want the same thing as everybody. In America right now, and I'm sure where you guys are, fentanyl, the deaths. Yeah. Like even when I was doing drugs, if I found out there was a hot bag of dope that was killing people, I want that because it's really strong. I don't want the weak shit. I want something that's really strong. So that's what these kids are looking for now. And the fentanyl stuff is like our deaths here in America. I don't know if you know the numbers on that. No. The numbers here in America are like, they're not even calling it overdoses anymore as far as fentanyl goes. It's called fentanyl poisoning because people, it's so strong, people are overdosing on stuff that they didn't even know that they were taking. More people have died in America in 1 year than Vietnam, Afghanistan, and Iraq combined on fentanyl. If like, I'll never tell any kid or anybody what to do. You need to do this, you gotta go to school, you gotta do this, you gotta do that, you gotta listen to mommy and daddy, oh, you're gonna end up over there. That ain't how it works. Tell them like I told you what the guys told me. This is what I did. And if that is appealing to you. So that's what you tell the kid, like? Yeah, like, hey man, I've been down this road before. Let them know that we've seen where they're at. Yeah. We're not that far away from it, and let them know that they're okay. Yeah. And they're okay, and give them like, hey, there may be a way out, and we got to help you find what that way out is. The war on drugs ain't over yet. You take your chance and you place your bets. When we were young, we broke the law.
har vi gjort unna all elendighet i politics, wars and drugs, og nå kan vi begynne jakten på min store musikalske drøm, som å spille med et av verdens mest kjente og beste gospelorkestre i Shreveport, noen timer kjøring nord for New Orleans. Dessverre så har pastoren gått incommunicado de siste månedene, som gjør at jeg begynner å bli en smule nervøs. Pastor Brady Blade Sr., this is Henning Andersen from Norway. Well, I'm actually calling from New Orleans. I can try to call you up later today or tomorrow morning to plan for our performance in your church on Sunday and also the interview with you. So hope you're having a great weekend and I'll talk to you soon. Bye. Vi satser på at dette går bra. Ringer med henne I morgen. But why panic? Vi tross alt I verdens musikkmetropol, New Orleans, hvor stjerner som Bob Dylan finner sine produsenter og musikanter. Så får vi se da, om det like lett for Henning Andersen fra Tomter I Indre Østfold å finne noen å spille sammen med. Thank you. Tror jeg skal filme deg, ja? Den jævlig bra! What kind of stuff do you like to play? Like blues? Yeah, well, See, that's not really blues. That's not really blues. Give us a second, all right? Shred, bro. Shred. Go ahead, Men jeg kan komme opp og spille en vanlig blues. Det vil ikke spille ting som ikke passer dem. Vi skal prøve å få tak I noen villige musikere. Ready and willing. Til hva du skal være villig til? Til å spille med meg da. Men hvorfor har det gått så langt? Nei, ikke spesielt lovende. Fordi? Nei, de vil ikke. Jeg får spilt en akkord, og så... De så fordomsfulle her nede. Nei da. De spiller sin musikk, og det... De spiller jazz, så de vil ikke spille Henning Andersen? De vil ikke spille rock'n'roll. Ikke spille blues engang. Nei, og det kommer ikke til å gå her heller. Det hører vi allerede nå. Koster det penger også, eller? Nei, det her kommer ikke til å gå. Nei, la oss finne Daniel og Chris, så tar vi heller en øl. Park Street til Gay Street. Okay. That I want to play for you guys, but you know. Thanks, everybody. My name is Ashley Beach. This is Sam Tepper over on the piano. If you have not yet tipped the band, please tip the band. If you have not yet tipped the barista, please tip the barista. Etter mye om og men, og mest nei, fikk vi endelig napp hos et lokalt talent. Ashley Beach lager låter, spiller gitar og maler bilder, og lever som kunstner I New Orleans. Hun en fargerik person med et alternativt syn på livet. Her kan det bli samspill I en ny dimensjon. Hello? Hi, Ashley, this is Henning Andersen calling. Hi. How are you? I'm good.
Should we meet up at your place around 11? That sounds great. Cool. Looking forward to it. See you soon then, Ashley. Okay, take care. Take care. Bye. Danny, jeg tar med gitaren her, så stikker vi til Ashley nå. Ja, kom igjen. Ashley! Hi! We're a bunch of us. Yeah. We're here for today and tomorrow, and then for Shredport. We're going to Shred. De to spiller den her nå? Jo. Ja. Hva skjedde plutselig nå? Nei, nå fikk vi en uimotståelig invitasjon til å spille med noen som kan spille sitar. Can I grab some bongos? Yeah. Are you cool with that? Here, I'll show Nå det jam session i hagen. Hva du gjør nå? Jeg sjekker litt rytmeinstrumenter. Det blir litt som musikant i barnehage, vet du det? Kult det. Maybe you should have the shaker or something like that, or I don't know. I'm not going to tell you what to do. I'll try this one, see how it works. Spiller jeg bongo, tror jeg? Ja, det en darbuka, tror jeg det heter. Det en litt mer sånn nordafrikansk, nesten litt sånn marokkansk trommer, hvis jeg husker riktig. Du hadde mye rart her. Ja, det vekker min indre hippie. All this random stuff shows up. I guess I get you leaving. Yeah. This is in the high register. I think it sounds really nice. If you can get If there. you can. 1, 2, 3, 4. Makes me feel that I'm afloat again. Ooh, I'm heading out, I'm diving to some fun. It makes me laugh when you're sincere and raise your voice again. We tag along, we jump into the sun, kaleidoscope and merry must go round. Losing in the sky is having fun. Thank you. Yeah, man, thank you. Explain to me what happened when we walk into this room and all of a sudden somebody sits here with a sitar and you pick up an instrument, Danny pick up an instrument, and we play something that we never played together. Yeah. What's that? What's going on then? Magic. Magic. It is, right? It is nothing short of that. Yeah. You know? Very oftentimes we see the brightest lights, the most incredible examples of human kindness and compassion and like what we are capable of doing in the midst of great darkness. You know, like the tree has to push through the soil in order for the roots to grow. We need something to, you know, gravity, you know, holds us down on the, like otherwise we would just fly off. The same sky hits the ground, we see the same horizon, no matter who we are and no matter what direction we're looking in. 360 degrees, we all see the same sky hit the ground, you know? So there, I mean, if you could call that hope, there's an underlying unifying factor that cannot be broken. And it's the world, the planet, where we all exist. If I've done something good for myself, that's truly good for myself, truly good for the higher self, then everybody around you is going to feel it. Thank you. Oh my gosh. It was really good. Yeah. Really good. We were just going for it. Yeah. It's cool, huh? Yeah, for sure. Yeah. Thanks. Thank you so much. All right.
bare 1 dag igjen til at jeg skal spille med gospelorkestret i Shreveport. Det stort for meg fordi at stjerner som Daniel Lanois, Dave Matthews og Brian Blade ofte spiller med det orkestret. Og det ledes av Andersen, som har spilt med Eric Clapton, som bokstavelig talt det nærmeste jeg kommer Gud. Men når vi tror at alt har gått til helvete, så kommer det endelig en beskjed fra himmelen. Hello, Pastor Brady Blade. This is Henning Andersen calling from New Orleans. All right, because I thought you, when you left a message yesterday, you were in Norway. No. We've been here for a week. We'll be in Shreveport early in the morning. Yeah, and we'll be here. We can play with you guys, right? A couple of my songs in the church, right? Oh yeah. Marvel. You talk to my musician? I have sent email to Hendersen, but I have no reply. But I sent her a couple of songs and a wish list. But are there other people I should talk to? No. She's the one. She's the one. All right. Okay. I'll deal with it. Om vi ikke hadde annet å gjøre, aksepterer vi selvsagt en invitasjon til å se på en amerikansk juleparade på steroider fra verandaen til vår venn og lokale guide Chris Moore. I denne kakofonien av lyd, dans og voodoo blir våre bønner besvart da Hendersen ringer på en dårlig telefonlinje fra Shreveport. Vi kan puste letta ut, tror vi. To Shreveport late this evening, and I'm thinking that we can arrive pretty much 8 or 9 o'clock in the church as early as possible. Will you be there then? Cool. Okay, good deal. Is it just us that needs to be there early? Do you need some singers there early with your music, or just instruments? Yeah, that would be super cool if we have singers there as well. Okay, we'll make it work. Cool. Fantastic. Thank you. We'll come in around 9:30. Normally, they'll come a little earlier. Well, then we are so much looking forward to see you guys tomorrow. It's going to be wonderful. Yeah. All right. Have a good Saturday then. See you in the morning. All right. Later. Bye. Nei, det var Hendersen som da lederen for orkestret der oppe. Som skal visst være helt fantastisk flink. Synger som Aretha Franklin og spiller visst orgel som en gudinne. Ja, vi har prøvd å få tak i henne i flere måneder og sendt masse mailer. Og det har ikke vært noe svar. Vi har vært veldig spent. Men nå plutselig i løpet av et par timer så forløste alt seg både med Brady Blade Jr. Senior. Veldig gøy. Dette blir moro. Jeg mest gira på å pakke SUV-en og kaste meg ut på den amerikanske landeveien for å dra til Shreveport. Men først skal vi spille på en coffeeshop i New Orleans. Working for the Yankee dollar. Danny og jeg leverer alltid når vi naturlig dopa på forventninger. Eller bare da følger du dette her selv, ikke sant? Ja.
Bare kjør sakte, ikke sant, for det så jævlig ræva over at de på oxycontin og 15 mil hele gjengen. Og så er det bare enda mer tåke. Samtidig med tåka fikk vi inn en dyster beskjed fra kjerka i Shreveport. Hva er problemet nå, Henning? Nei, altså jeg vet ikke om det er noe problem, men vi har fått en mail fra kjerka om at de har hver første søndag i måneden så har de et sånn fast liturgisk program som du må følge. Det går etter boka, og da passer det seg ikke for dem å spille vår musikk. De må spille sin egen musikk, det vil si at vi ikke får gjort det som vi hadde planlagt å gjøre. Men ikke sant, det jeg tenker da, fordi at vi snakket med Andersen, hun som er orkesterlederen der, Hilde og jeg, før i dag, og da var hun veldig positiv, liksom. Skaffe, hun sa hvor mange sanger er du trenger, jeg kan ringe rundt, ikke sant? Og nå kommer det en sånn slags religiøs forklaring da. I The Church da, det er jo ikke en religiøs låt, men der er det en setning som sier Stardust was creator of the man, ikke sant? Og da kan det kan på en måte være det omvendte av liksom at Gud skapte verden da, ikke sant? Men det er ikke ment sånn. Men jeg tenker kanskje at de har lest den teksten og tenker at det her, det går ikke hjem i denne forsamlingen. Og så hadde de kanskje håpet på at musikken din var litt mer worship, da kanskje de har trodd det. Det kan være noe misforståelse der. Ja, og se den tåka da. Ja, nei, det er... Jeg hadde kjørt 100 timer for å få spilt med et gospelkor, liksom. Nei, det er en avgjørelse som nesten du må ta da, Henning, altså. Altså, jeg er jo uansett veldig, veldig fornøyd med naturen. Det er veldig digg nå å slippe 10 timer bil. Jeg er helt enig i det, og jeg mener altså at det ikke ser så veldig hyggelig ut å begi seg ut på den veien nå. Jeg tror vi bare tar den beslutningen. Hvis ingen har noe problem med det, så tar vi bare den beslutningen at vi blir. Nei, gjør det. Vi drar hjem. Er alle enige, eller? Ja, 100%. All right, good. På den 7. dagen, mens sola står opp, tåka forsvinner og Danny fortsatt sover, så våkner jeg av livsbejaende gospel fra den nedslitte bygningen med den lilla døra på den andre siden av veien. Det skulle vise seg at miraklenes tid ikke er forbi. Nei. Der inne ligger en gospelkirke. Den lilla døra der? Ja. Det har bare vært rett over veien? Rett over veien. Har vært med på service. Jeg har spilt og jammet med bandet. Jeg har fått spilt Kentucky for pastoren. Vi har intervjuet pastoren. Vi har fått lunsj. Jeg synger gospel. Og de var så flinke og tydelige. Og så var preachen om håp. Han snakket om hvordan man ikke skal badmouth. Det er ikke mulig, det som skjer. Det skal ikke gå. Det går et bilde, så kommer det 2 nedover der, så jeg tenker, løp over, og så hør hva som skjer, liksom. Og Hilde løper over, og så, come on over! Og så inn med gitaren. Så kommer vi inn der, og så står vi i døråpningen, og så sitter det sånne velkledde, eldre herremenn, og de liksom sjefene i kirka. Veldig klartenkt pastor. We don't know how long your night's gonna be, but if you hold on, don't give up. Like we're saying, hang in there. It's gonna come. You see a lot of misery around here. Like we went to 9th Ward, we've been filming homeless people, you know, like but
it's a difficult topic, right? You know, like how can you possibly get out of a situation? You know, we never ask for trouble. Trouble will show up at your door unexpectedly. But you have to understand that many people are looking for a pity party. But pity parties mean that you want people to feel sorry for you. But you have to learn how to help yourself. Yes. I'm going through some things, but I never wear it on my face. You know, I keep a smile because I know trouble doesn't last always. It's coming by, it's gonna pass. You heard me say, if I didn't have a problem, how would I ever know that God would really solve my problems? So he allows me to go through things to appreciate. In the black church, we don't look at race. Because when you stand before God, he's not going to ask you, what's your nationality, what color you are. He's going to ask, what did you do to make it better for someone else while you were living? Yeah. There's a song that we sing in the black church that says, if I can help somebody as I pass along, then my living shall not be in vain. You know, when you get before God, you can't tell him, well, Lord, they were doing this to me. He said, I don't want to hear what they did. I want to know what you did. And that's the basics. Wow. But the reason is the devil is still trying to divide us. Amen. To take the best of times and turn it into the worst of times. But I want the church to know today a change is coming. As long as God shows up and the Holy Ghost comes in the temple, my soul says yes. I want to make a vow right now. If you bless me with a male child, I promise I will give it back to you. Not only that, I promise that on his head shall be cut. And to pour out a heart to God, yeah. You better wait and see me on the inside, and the same God that I'm serving is about to make a change in my life, The Bible says Eli noticed, he began to realize this woman must be drunk, because every day he would go to the temple, and the same women that his sons that were messing around, he would see them go to the temple, and they would go through the motion. You know how some of us are. We come to church. Men hva tror du er, vet du hvilken avdeling tilhører de? Det er en Baptist Church, som vi skulle til. Ja, ikke sant? Ok, altså de er konservative sannsynligvis da. Ja. Hvordan gikk det med gitarstroppen? Nei, den tok jeg ikke fram. Feiga ut på den, altså. Jeg tenkte nå må vi bare, nå redder vi landet her, liksom. Ja, da fikk vi den nå, dere. Jeg fikk den perfekte avslutningen på den turen, mens jeg sov. Denne historien endte godt for meg, men er det håp for amerikanerne? Det er ingen vi møtte på veien i USA som kjente seg igjen i norske mediers mørke beskrivelse av Amerika. Men vi fant også mye elendighet og fortvilelse. Og det er ikke noe tvil om at frontene kommer til å harne seg til i valgkampen neste år. Det kommer til å bli et drama uten sidestykke, men som jeg tror ender godt. Det er i alle fall blitt mitt håp. Den tror jeg satt. Den satt bra. I'm a man with simple mind and soul. I was born with the skills to rock and roll. I got a heart of a rolling stone. Travel the world pretty much on my own. I'm heading home tomorrow for my own sake. My eyes wide open 'cause I'm awake. I'm leaving town. I had good times here. No regrets, ain't got no fear.
where I belong. Back to places where I feel so strong. I got a good